Det skulle mislykkes, for det er kun én utlending igjen, en ikke-nordmann igjen, og det er Werner Franz fra Østerrike. Meget rutinert utforkjører, meget stabil, vært blant de fem beste fire ganger i år. Får vi se da om han skal redde østerrikernes ære her. Det vil i så fall bli utrolig populært. Se hvor kompakt og fint han står her. Han er bak Bruno Kernen, og han er ikke langt foran Audun Grønvold. Får med seg veldig bra fart ut av Seidland her. Og så her det skal gjøres for Werner Franz da. Nå er det mye som hviler på dine skuldre. Skal ca. 1,45 i denne porten akkurat her. Og han er bak, tror jeg, faktisk. Vi får se ved neste passering. Han er på 1,50,02. Han er 0,3 sekund foran. Så det var en lite synsbedrag. Han svinger litt for lite over Hausberg-kanten. Ja, likevel så er forspranget på så mye at det bør kunne holde for Werner Franz fra Weissbrier. Da blir det en plass på pallen for østerrikeren. Lander på 2,11 og er vel først i mål. Er han ikke det? Jo da, 2,14,59. Meget sterk avslutning av Werner Franz fra Østerrike. Og da har han gjort jobben sin. Veldig sterk skråkjøring der vi ser hvor flink han er til å holde hendene foran kroppen, søke fram og ned hele veien. Og akkurat det trykket på skiene som skal til for å la være å rase ned i nettet. Werner Franz leder foran Bruno Kernen og Audun Grønvold. Vi har Fritz Strobel på fjerde, Kenneth Sivertsen på en femteplass. Og Kjetil André Aamodt med et kvart sekunds ledelse til Franz. Ut fra start er i gang. Veldig bra start av Kjetil her, som vi sa i første omgang. Det er vanskelig å starte her, fordi det er så skrått. Kunne altså ha vunnet her i fjor i sprintutform, men falt på det siste hoppet, Kjetil André. I år er han inne i en mye mer stabil og fin periode. Og til første passering så har han økt forspranget til Werner Franz. Se på den tiden! Og nydelig sving rundt Seidland der, da, Kjetil. Stå godt over skiene dine her nå. Lerkensjås, kryp sammen. Bra, Kjetil. Ja, dette er gnistrende kjøring av nordmenn. Han har altså økt fra 22 til 48 hundredels sekund. Og er klart foran Werner Franz ved inngangen til Hasberg. Bommer litt i inngangen der. Og er allikevel 0,4 sekund foran. Måtte få til avslutningen, for den satt hos Werner Franz. Kjetil har vært litt passiv i skråkjøringen på noen treninger og litt i første omgang også. Men ja, så får han litt problemer. Dra seg litt opp, men gikk det bra. Han taper nok litt i forhold til Franz her. Vi ser også hastigheten er lavere. Men det kan bli ledelse på Kjetil André Aamodt, som lander på 2,10, 2,11, 2,12, 2,13, 2,14, 31. Vi har norsk seier i Kitzbühel. Kjetil André Aamodt tar minst en annen plass. Det er kun én nordmann som gjenstår. Kjetil, som har en usedvanlig jevn og fin utforform i år. Ja, faktisk beste tid i annen omgang også. Så vidt der foran Werner Franz, ja. Utrolig sterkt av Audun Grønvold også, som har før Lasse har kjørt noe fjerd beste omgangstid. Og så da Lasse, som igjen har et drøyt kvart sekund til gode på Kjetil André Aamodt i gang. Dette vet jo at Lasse at han behersker. Han er så kald som noen i alpinsirkuset. Det var spesielt i mellompartiet da Lasse kjørte så utrolig mye fortere enn de andre i første omgang. Skal vi se her til passering, så er han fremdeles 11 foran. Har tapt altså et drøyt tiendedels sekund. Og så er han fremdeles ikke helt ren. Han legger seg på innersi og drar rundt den svingen på ren skjær på innersi. Og klarer å unngå å tape noe særlig på det. Nå skal det være sterk. Nå skal det være sterk. Lasse som har vunnet tre utfor renn i år. Og til passering er 1,49,61 på Kjetil. Oi, og 1,48,94. Han har nesten 0,7 sekund foran. Nå skal Lasse passe seg. Han la seg litt inn og bak her i stad. Klarer seg mye bedre nå, men blir dratt langt ned. Og nå opp Lasse Kjus, men avstanden var veldig stor til Kjetil André Aamodt. Og vi er vitne til en ny norsk seier. Vi har dobbelt norsk. Dobbelt norsk og ny norsk sprintseier i Kitzbühel. 2,14,13. Han tappte mye til Kjetil i avslutningen. Men det holdt for Lasse Kjus. Det er hans fjerde utforseier. Det er hans femte verdenscupseier i år. Og han får 100 poeng
i forhold til Herman Mayer. Dette starten på Kitzbühel helgen. Det utrolig. Lasse Kjus altså. 18 hundredels sekund foran Kjetil André Aamodt. Han 46 foran Wayne Frans. Og nesten sekundene foran Bruno Kernen. Audun Grønvold ligger på en femteplass. Vi har Fritz Strobel på sjette. Og Kenneth Sivertsen på sjuende. Fire nordmenn blant de sju beste i Kitzbühel. Og la oss nyde Lasse Kjus ned her. Hvilken triumf og hvilket slag for hjemmenasjonen som kun har to utøvere inneblant de seks beste på sin hjemmearena. Se denne lista med tre nordmenn blant de fem beste. Og i tillegg Kenneth Sivertsen på en sjuende plass. Det hans beste plassering noensinne. Så følger fjorårsvinner Kyrsch, Christian Gedina og Jürg Grünfelder. Helt tatt sveitsene, og så en fin opptur. Patrik Järbyn en 12. plass, Fredrik Nyberg en 14. Og så svenskene gjør det bedre enn hva de har gjort på mange år i utfor. Jeg vet ikke hvordan vi skal... Vi ser her Lasse, hvordan han kommer rundt Seidelhav. Og legger seg litt inn og mister yttersiden fullstendig, men redder seg inn med enorm muskelstyrke i lår og rumpe der. Ja, det bare å innse det, Kjetil. Avslutningen var gnistrende. Du har best tid i annen omgang. Lasse har tredje best. Men mot Lasse Kjus i øyeblikket så kjører han opp. Dette var hans sjuende utforseier i karrieren. Og her er utforkøppene. Han leder med 190 poeng på veien i Frans. Vi har fått Kjetil opp på en fin femteplass.